Hei folk, velkommen tilbake til en ny vlogg. Jeg har ikke ordnet håret mitt eller noe sånt nå, fordi jeg er egentlig bittelitt hastverk. Vel, altså, jeg kjente å komme på flyplassen i god tid, men for å ha den gode tiden så må jeg stikke veldig snart. Jeg tenkte bare å plukke opp kamera veldig kjapt for å si at jeg skal til Kristiansand. Hvorfor skal jeg til Kristiansand av alle jævla plasser du dere kanskje på? Vel, det er fordi at søsteren min Malene nå bor der, med kjæresten sin Magne, og datteren henne og min niese Mathea. Og ja, jeg har nå, der er det da. Vi filmet Oculus-kvelden egentlig med kameraet her også. Men nå er i hvert fall alt konfigurert, mic og alt mulig fungerer som det skal. Og ja, så nå har jeg mitt nye kamera her til masse penger. Vi skal gå ordne håret mitt nå. Jeg har for det meste alt pakket her. Jeg skal ha litt tom bagasje oppi den ryggsakken her. Og så har jeg laderen min og sånn, til litt Cleo, til turen. Jeg skal også møte Daniel, Quice på YouTube, og Mattshaven. Elisabeth Mattshaven, når jeg er der nede. Skal sikkert filme litt når jeg henger med dem og så videre, og litt mer vanlig igjen av dem. Og ja, jeg tenkte bare ta dere med på turen, basically, via kamera. Anyways, jeg har ikke tid til å stå her og vlogge mer nå, så jeg plukker opp igjen kamera. Det blir sikkert en liten reisemontage-ish, mest sannsynlig, så dere kan jo egentlig bare starte å se på den nå. Ok, her folk, jeg er nå i Oslo, venter på flyet mitt til Kristiansand, og jeg sitter basically her sånn langt vekk fra hverandre fordi det er hvordan folk kan vlogge i publikk, men jeg må ha nok content av vloggen her, så jeg blogger mest sannsynlig opp kamera igjen når jeg er tilbake i, eller tilbake aldri bor der før, når jeg er i Kristiansand. Ok, unngår mer awkward vlogging akkurat nå. Også må jeg klare å finne den faktiske gaten min da, det kan bli et problem, men vi prøver. Ok, hei folk, jeg er nå her med meg Malene i Kristiansand. Hun ba meg egentlig å ikke filme her inne, men det har man lagt seg nå, klokka er sånn snart 4 på kvelden. Men ja, jeg vil bare plukke opp kamera nå for å vlogge litt og faktisk ha litt content til en eller mine flere vlogs fra denne turen her. Akkurat nå har jeg suttet og redigert ferdig en video. Som dere ser her. 8 minutter lang vlogg. Den har sikkert kommet fra en liten stund siden når dere ser det her, men det er da video der i farget håret mitt svart. Der jeg hadde fått langt svart emo-hår. Så det ser ut til at den er klar nå. Ellers ser jeg på litt McTurnate. Apropos McTurnate, jeg fikk endelig tegneserien han har laget, som er fortsettelsen til Sarko-serien hans. Den plassen er hjemsøkt. Bare så det er sagt. Som jeg holdt på å sa, fortsettelsen til Sarko-serien til McTurnate i tegneserieform. Graphic novel. Jeg fikk den her til jul av søsteren min alene, men det tok for alltid før den kom hit, så den kom egentlig bare nylig fram i posten. Så ja, julegave i februar. Så jeg skal kose meg med å begynne å lese den nå i kveld. Jeg gleder meg. Jeg lagt et bilde på Instagram og Twitter og til Victor. Så det blir nice. Anyways, jeg sitter bare og jobber litt her med ting. Jeg skal legge meg noe snart. Men nå skal jeg regne kamera før jeg vekker noen. Jeg plukker sikkert opp igjen kamera i morgen. Jeg skal på Sørlandssenteret og møte Daniel og Mattshaven, så vi snakkes sikkert da. Jeg skal prøve å få med litt søvn og så videre nå. Ja, var det sånn en check hjemme i form? Nei, oi, oi, oi! Vi har... Ja. Jeg filmer vår før, du vil være vant til det. Ok, vi har litt mektig pizza her. Vi har ham og pepperoni, ikke sant? Ja. Du har ham og pepperoni? Ja. Ja. Jeg venter jo på at du skal si noe interessant, da. Jeg har ikke noe interessant å si, jeg er bare jævlig sulten, så vi kan begynne å spise, jeg. Ja, jeg skjønner. Vil du ha Erna det første stykket? Nei, egentlig ikke. Ja, Daniel, du. Å, herregud. Daniel, du skal få Erna. Ja. Du fikk jo bokstavlig tatt den. Jeg vet, jeg bare kødder. Du fikk jo lov til å ta den, nei. Jeg tar den her, da. Så tatt vi litt ekstra for hvitløkspressing, fordi det er faktisk jævlig viktig. Hvitløkspressing? Hvitløk. Hvit. Samme den. Ok, ja. Jeg er alt for sulten til at jeg gidder å filme meg nå, så jeg plukker opp igjen kamera litt av den. Shopping life med... Daniel var kameramannen min, Preben Eikar. Ja, men jeg har noe jakka mi. Vi er på en klesbutikk akkurat nå, med Mattshaven. Og bruker 5 år her, og jeg har bokstavlig talt vært her i flere ti år, flere dekader. Ja, kom hit, faen! Etter å ha vært på 3 andre klesbutikker, for det livet bare ikke så lyst som det en gang var, liksom. Det er kanskje på tide å være i opp, jeg vet ikke.
Herregud, det høres som en dreper der. Oi, den var en fantastisk fin. Det er bare basically ferdig. Hva er det her for noe? Er det teppe eller noe? Kanskje sånn en baderomsmatte? Du vet når du går ut av dusjen, liksom. Du bare ser Rolls da for å dufte av meg på video. Look at that! Han er der. Det er ulovlig. Se på den her, da. Ja. Hva gjør du? Hva damer jeg styrer på? Nei, jeg bare ble veldig lei av alt livet generelt. Så jeg visste ikke min arme råd, foruten å bare ta fram kameraet på det punktet her. Pluss at jeg har vært dårlig å filme til denne turen her, så jeg må nesten ha noe å legge ut. Kan vi dra på Starbucks? Ikke rag. Kan vi dra på Wayne's? Det kan vi sikkert. Ja, jeg skal være ferdig, sant? Ja! Ok, men da gjør vi sånn 3, 2, 1. Ingen sa nei, da drar vi på Wayne's, ok? Hæ? Hva faen skjedde nå? Jeg tok han sjefsavgjørelse, og det var det som skjedde. Jeg vet du filmer meg. Jeg gjør det. Ikke den Daniel! Ja, den her passer til meg, da. Den kan sikkert passe, da. Når du er småboy. Ja, du er bitteliten. Så er du. Det er kult. Du får jo sånn ærlig på her oppe, så jeg har... Du, jeg har faktisk på å kjøpe den skjorten, ikke sant? Hallo, der nede. Helvete. Siden du sa det, da kommer jeg hjem, vet du. Hæ? Dag sa bare sånn, si helvete og dra deg sånn i skinnen, ikke sant? Hørte som hun sa... Hørte hun sa helvete på sånn der totning. Ja, vet du. Jeg og Mats har venn. Ja. Jeg vil bare demonstrere min høyde i forhold til deg, og si hei der nede, og... Det er fint vær, ok? Glad du? Glad du. Minions. Hva for en slags fucking eventyrland er det her? Hva i helvete? Altså, sånn har vi ikke i Ålesund, for å si det sånn. Hva er det sånn, da? Hva? Outland, vi går dit. Kom an. Hva skjer, folkens? Vi skal på Outland, for faen helvete. Vent, går du? Jeg går til Ark, det er akkurat der inne. Ja. Det er vel din andel. Altså, vi er på MSA som er i butikken noen gang, så du... Det er vel din andel. Åh, det var ikke... Åh, jo! Den her, ja, jeg vet, men den her har jeg faktisk ikke. Ok, vet du hva, jeg kjøper den her, rett og slett. Så trenger ikke jeg betale frakt. Åh, jo, jeg skal bruke så masse penger her, Daniel. Hva ser du på den her? Ja. Altså, her vet du, the original Marvel Years. Legends. Ja, vel. Rise of the Sith. Jo. Hvorfor er ikke det at den er i Ålesund? Ja, faktisk. Jeg har lyst til å kjøpe sånn alt de har her. Det er sikkert jævlig dyrt de på her. Åh, shit. Jeg vet ikke om han ser det her på kamera, men... Men rent lyst til å se. Nei, man tror ikke. Bullshit. Det er Holo i hvert fall. Er det som også ber om at alt er gratis? Spons. Fann, jeg vil jo ha alt der. Den, eller den. Jeg kan ha den for faen. Og Civil War. Ok, jeg vet ikke om det var Civil War her som kjøper den faktisk. Hvorfor har de Civil War 2 og ikke Civil War 1? Altså, jeg tror faen meg at jeg har nødt til å ta opp lån i banken eller noe sånt nå. Så jeg er først det. Benedikte og delingen. Benedikte, hvis du ser på det her, for det. Jeg kjøper ikke noe til det, men... Det er tanken som takk. Ok, Lego, vi er ikke 20 år heller, så vi går videre. Cloud City. Daniel, hva skal jeg kjøpe? Hva skal jeg bruke penger på? Jeg kan ikke kjøpe alt heller. Hva er det her for noe? Doctor Who, det er official cookbook. Jeg vil ha sånn... Alt av Marvel og de tingene. Snaffet det litt godt. Om noen ser på The Walking Dead-tv-serien, stopp. Les tegneserien i stand, den er sånn masse bedre. Eller spiller spillene? Ja, den er faktisk bedre nå, enn tv-serien. Er det bare prequel-sagene i en bok? Eller prequel-memes, folk. Ta en random side på det, sånn. Ok, ok. Old Ben Kenobi's been living out in the desert since he had that big lightsaber fight with Darth Vader. I hear Darth was finally cut up about it. Wow, så det vil ha Kenobi. Prequel memes, jeg boker alle sammen. Og så er 50 kroner. Åh, Daniel! Jo. Oh. Jeg mener, jeg har den her da fra før, obviously. Men... Selvfølgelig har du den. Ja. Da er det sånn bro on the go. Jeg tror det er bare sånn mini-versjon av... Det er den reiseversjonen. Det er kul. Skal du ha noen FNAF-bøker? Mwah. Ja.